Da skal vi se på Newtons første lov. Det Newtons første lov sier er at hvis summen av kreftene på en gjenstand er lik null, da beveger den seg med konstant fart. Og det å si at en gjenstand har konstant fart, det er det samme som å si at den ikke akselererer. Ingen akselerasjon, da betyr det at farta endrer seg ikke, så da er den konstant. Og da kan vi altså skrive det på en matematisk måte at sigma f, altså summen av kreftene, f for force på engelsk, summen av kreftene er null, da er a null. Akselerasjon er null. Altså hvis summen av kreftene er null, så er akselerasjonen null. Og da er det verdt å merke at konstant fart, det betyr ikke nødvendigvis at gjenstanden beveger seg. For hvis farten er null, så er den konstant. Så en gjenstand hvor summen av kreftene er lik null, den enten beveger seg med en konstant fart, eller så står den i ro. Altså er farten null.